Det har vært ganske mye... Det var mye rart, men det var ganske mye kult som skjedde, egentlig. Sledge kommer også, det er to der nå. Nøkk er i gymmen. Jeg er bare kontester. Det er to der, to høyre, to venstre. Jeg er blind. Pusher. Ok, Buck er i gymmen. Han har perfekt vinkel på meg. Han bare ser på meg. Jeg vet ikke hvor Sledge blir. Han kommer sikkert til min høyre. Buck flytter seg. Han er enda på samme der, cirka. Nei, det var dårlig. Der. Begge er på den siden nå. Jeg pusher. Sledge er i vinduet. Buck er her. Han flasher meg. Jeg er full blind. Ok, jeg ser ikke. Han er der enda. Jeg bare setter henne. Bare sitt der, du. Jeg er tom for strøm. Jeg må recharge fullt. Går han rundt? Han går rundt. Han er her nå. Han driver bare å tease. Han tok meg ikke. Jeg bare... Don't tase him. Siffre hvis han ser på meg, eller om han ser på han, deg? Han ser på meg. Han er i nede gangen der. 15 seconds. Han vet du er der. Prevent further access to the biohazard container. Jeg bare går opp i trynet og ser. 5 seconds remaining. Han vil at du skal komme. Han bare står og venter. Han nikker til ham. Han neier. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. They've ceased attempting to secure the container. Prøver seg. Se for hvis han går mot meg. Ja. Junker til skruke. Det vil ta 360. Bare pakk ned hele driten. Vent, vent. Hva om jeg bare er body shoulder, så putter han opp på nytt. Han pusher han. Her nå. Ok, er du klar? Å, jeg ser han. Du! Mob 4 eliminated. Du fikk ace. Ja. Jeg er så pissed off at de sendte meg... Ok. Jeg bestilte Kjea og verktøy i samme ordre. På verktøy sto det rask levering. På Kjea sto det standard levering, rask levering, 3-5 dager. Kjea, 4-7 dager. Og så... Kommer Kjea i løpet av én dag? Ja. Ja, men jeg står oppe her sånn. Op 4 drone has located the biohazard container. Hvis jeg også ser det. Stå stille. Det var bedre. Gå, stå stille. Stille er blitt. Bare stå stille. Det er han. Du må ta en så rett i døra. Ok, jeg gir det opp, og så bare går jeg sammen med den. Fall bak pulten, de kommer til å fly med den, så jeg... Reloading! Cover me! Jeg går sammen med den, så jeg gjør det. Vent da. Bros. Kan du knuse? Jeg vil gå ut til brother. Zone, you will be detected by hostile. Ah, han er fighter, ass. Jeg gidder ikke. Loading mag! Op
Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Okay. Gå på site, gå på site. Further access to the biohazard container. Take out the enemy. Op 4 is the last operator standing. Jeg fikk noen bråder. Jeg måtte gjøre her, altså. Det gjorde det. Nei, ikke gå bakover. Ok, det funket. Nice. Han går til deg, han går til deg, han går til deg. Friendly's Victoria. Det er en hattel. Da fikk du 4 games. Fikk han 2? Ja, du fikk alle. Ja. Den Kafkaen tok en, kanskje. Det var en som løp inn i Kafkaen mens jeg skjøt på han, så jeg vet egentlig ikke hva som skjedde der. Det var så kaotisk, jeg skjønte ikke hva jeg så på.